Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. Og i dag tenkte jeg at vi skulle prate om VM i Qatar nå i 2022. Først og fremst skal VM spilles nå i november og desember 2022, og ikke på sommeren. Hva tenker du om det, folkens? VM i november og desember? Vanligvis er på en måte sommerens høydepunkt, det er VM eller EM. Men nå er det i november og desember. Det er litt kult, men litt rart. Se for deg at du er hjemme, og det er pyntet til jul, og så skal du skru på TV-en, og så er det VM-finalen. Det stemmer ikke. Men før vi går videre, skal jeg trekke vinnere av konkurransen, der premien var et gavekort på Unisport til 500 kroner til to vinnere. Og de to vinnerne, de kommer til å dukke opp på skjermen der. Gratulerer, husk å sende meg en melding på Instagram, eller send meg en mail, og så får dere tilsendt deres gavekort. Gratulerer! Og så en beskjed til disse brukerne her, fordi dere har tidligere vunnet på kanalen, på konkurranser eller giveaway, men jeg har enda ikke hørt noe fra dere. Så husk å sende meg en melding på Instagram, eller send meg en mail, og så får dere tilsendt deres premie. Ok, men da starter vi med VM-snakk. Men først, se her folkens. Jeg har nemlig fått tak i den helt nyeste VM-ballen. Ja, hva synes dere? Er den kul? Er den fin? Jeg synes at den er sånn, ja, delvis fin. Da jeg så første bildene for noen måneder siden, så tenkte jeg, de kan ikke mene at det er VM-ballen. Det var jo ikke noe fin. Men så sto det i teksten at den ikke var helt ferdig enda, at den ikke var helt ferdig designet og så videre. Da tenkte jeg, åh, takk og lov, for den var jo ikke noe fin. Og så kom da bildene den her, tenkte jeg at ja, det var litt finere. Men etterhvert som jeg så litt bilder og video av ballen, så tenkte jeg at ja, det var litt finere. Og nå, når jeg fikk den nå, så er den mye finere. Og den er mye finere i virkeligheten. Jeg kan jo ta den ut av esken da. Kan du se nærmere. Se her. Den er kul da. Kult design og kult mønster og... Og så på siden her, så er det sånne små sånne diamanthakk. Som du kan kjenne. Veldig kul. Jeg skal snart kjøpe den replikaversjonen, og så skal jeg lage en test på hvem som er best. Så det blir kult. Og ballen heter Al-Rila, som da betyr reisen, eller en reise på språket deres. Kult. Men, jeg har ikke bare kjøpt den her. Jeg har også kjøpt E-mini. Er ikke den søt? Hæ? Så jeg har kjøpt noen flere sånne, som jeg tenker å ha på en giveaway nå. Så jeg tenkte å dele ut 4 stykker på dagens giveaway. Så for å delta, så kan du kommentere ditt favorittlandslag til VM nå i 2022, eller det landslaget du tror kommer til å vinne VM. Kommenter i kommentarfeltet, og så trekker jeg da 4 vinnere i neste video. Ok, lykke til! De er kule da, eller hva? Søte og... Ja. Kommenter. Men den her er kul. Og ifølge Adidas så er det her den beste fotballen de har lagd til nå. Så jeg gleder meg til å teste den. Og treffe kryss og... Yes. Så til det første og største spørsmålet, og det er hvem vinner VM? Hvem er favorittene? Mine favoritter, fordi hvert VM og EM så har jeg alltid 3 eller 4 favoritter. Og mine favoritter til VM er England, Frankrike, og ja, hvem er den tredje? Litt usikker, men kanskje Spania? Spania? Nei, Portugal? Jeg vet ikke. England, Frankrike, jo, Belgia. Belgia er min tredje favoritt i VM. Det er det. Altså, Italia hadde klart vært en favoritt, men de klarte dessverre ikke å kvalifisere seg. Dette er andre VM-apparat de ikke har klart å komme med til VM. Men de vant jo EM nå nylig, og det gjorde at de ble store favoritter i Europa. Så det er litt synd at de ikke er med i VM, men jeg tipper at de fleste kommer til å ha Spania, Frankrike, Tyskland, Belgia, Brasil som favoritt. Jeg vet ikke, det er mange som er favoritter. Mange forskjellige favoritter. For det er jo veldig mange gode lag nå til VM. Det blir spennende. Jeg gleder meg. Jeg klarer ikke å vente.
Og til sommeren så det jo EM for kvinner, så blir det jo litt fotball i sommer. Så det da kvinne-EM nå i sommer, og så det fotball-VM mot vinteren og jul. Det jo topp. Men det en bitte liten stor ulempe, og det at i november og desember så spilles det fra de største ligaene i verden. Premier League, Bundesliga, La Liga, de største ligaene, de spiller kamper i november og desember, og ja, i de månedene. Så hva skjer da? Skal de sette alle ligaer på pause, eller skal de bare spille kamper og bruke spillere som ikke spiller i VM, og da bruke spillere fra B-lag eller akademiet? Fordi veldig mange spillere som spiller i VM, de spiller jo i toppklubber fra toppdivisjonene fra hele verden. Så det blir veldig rart, og ja, det blir veldig rart. Det kommer til å krasje veldig. VM og toppdivisjonene når de spiller samtidig, ikke sant? Se for deg, det en spennende Premier League-kamp, samtidig som det VM-finalen, ikke sant? Folk vil se på Premier League, folk vil se på VM, det kommer til å krasje veldig. Så ja, hva skjer? Jeg håper at det blir en liten pause i toppdivisjonene, og at de heller da kan spille litt lenger ut i juni. Fordi vanligvis så slutter de store ligaene i midten av mai. Så hvorfor ikke bare spille litt lenger ut i juni? Og kanskje juli? Eller hva? Da har vi jo fotball til sommer neste år. Fordi VM starter mandag 21. november, og finalen søndag 18. desember. 6 dager før julaften. Det litt rart. Litt rart, det det veldig. Det er det. Og så, hvem blir toppskårer? Det en spiller vi har hørt om, eller det en spiller vi ikke har hørt om, som skal få debutere for landslaget? Fordi det beste jeg vet med EM og VM, at vi alltid får se noen nye unge talenter, som ikke mange vet om, men som alle kommer til å prate om etter VM eller EM. Og som da alle toppklubber vil signere. Ikke sant? Kanskje han skårer VMs beste mål, kanskje han blir toppskårer, kanskje han, ja, helt rå. Så det håper jeg, at vi ser noen nye unge talenter som hele verden kommer til å prate om etterpå. Det kan skje. Men ja, det blir spennende. Jeg gleder meg. Det blir i hvert fall veldig mange spennende kamper, og ja, England og Frankrike og Belgia håper jeg kommer langt. Men så til en liten trist ting, og det her det siste VM-et som vi kommer til å se Messi og Ronaldo. Det blir rart å ikke se dem i VM i 2026. Kanskje de trenere? Hvem vet? Men jeg håper at de kommer langt. Vi snakker jo om to av de aller beste fotballspillerne gjennom tidene. Så jeg håper at de kommer langt. Kanskje en av dem blir toppskårer, VMs beste. Så jeg håper for dem at de kommer langt. Det gjør jeg. Men nok VM-snakk. Jeg håper at du likte videoen. Da det bare å like, kommentere og abonnere. Husk å følge meg på sosiale medier. Men husk å delta på giveaway på en sånn VM-minifotball. Og jeg trekker da 4 vinnere i neste video. Så husk å kommentere ditt favorittlandslag til VM, eller det laget du tror kommer til å vinne. Ok, så det bare å sjekke ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video. Vi ses!